Historien om Orango er visst nok så fantastisk. Fortell litt. Historien om Orango, ja, den er, om den ikke er fantastisk, så er i hvert fall knakende god. Det er historien om tre veldig dedikerte unge menn som etter å ha spilt inn det som skulle bli debutalbumet flere ganger, fant ut at vi ville gjøre alt selv for å få det på vår måte. Kjøre en litt sånn kompromissløs linje og pakke det vi hadde av utstyr og klær og tannbørste og sånne ting. Og inn i Orango-mobilen, over fjellet til Seimsfoss, en liten bygd i Sunnhordland. Hvor vi da bodde i besteforeldre til Trommisen sitt hus. Satt opp et studio etter hvert, et analogt, ordentlig bra studio. Og spilte inn skiva. Det tok oss, altså, å bygge opp det studiet tok oss 9 måneder. For å finansiere så jobbet vi rundt som lokalavisjournalister, anleggsarbeider og på smelteverk, og du vet i det hele tatt. Før, vet du, så var det jo sånn, under Gerhardsen og industrireisninga. Smelteverk i hver fjor. Der holdt gutta til å kjente penger til studioutstyr. Så når vi var ferdig med det, så tok vi 14 dager, spilte inn skitten og pakket sammen, og inn i Orango-mobilen, og over fjellet igjen. Orango legger ikke skjul på at jeg har et nært forhold til gamle rockehelter og blir spesielt ekstatisk når man nevner Crosby, Stills, Nash & Young, Grand Funk Railroad og Aretha Franklin. Plata heter jo Villa Exile. Hvorfor det? Vi bodde i et hus og levde i eksil. Litt småpompøst, vil noen kanskje si. Historisk korrekt, vil vi si. Villa, kanskje ikke helt en villa, men et fint hus. Og et slags selvpålagt eksil. Var det en slags sånne rockemisjonærer i Sunnhordaland, eller da? Ja, altså, vi bodde jo der som de eneste rockerne i bygda, egentlig. De andre var jo mest bønder, så... De er nok mer hillbilly og steppdance enn kanskje autentisk rock'n'roll, da, vil jeg ha en mistanke om. You came along and it started to evolve. Lighten up your lady show. No one you're right crazy to. It's come to love love, it's how you live the truth. Hey, lady! I guess I'm not the very first man to see. My scar makes me wild and free. Yes, I'm living just to get some more. I keep too much and my eyes are soft. Dere jobbet jo i industrien og i lokalavisen. Altså, hva tjente dere? Vi tjente sinnssykt bra. Altså, når vi fikk første lønninga, så holdt vi på å flyre oss ihjel. Og vi visste jo at det var ikke noe annet å bruke penger på, fordi altså, noe særlig uteliv kan man vel egentlig ikke si at det var. Så sparte dere lønningene og bygde studio. Men hva levde dere av? Vi fisket. Vi bodde jo, vi kunne egentlig da, hvis vi kastet litt langt med kastetluksdang, så kunne vi fiske fra vår egen hage da. Men vi gikk heller ned på brygga, vi hadde eget naust og båt og full pakke da, så vi satt garn og dorga og pilka og drogelang en jævlig masse fisk da. Orango har base på Mølla i Oslo, der de holder hus sammen med blant annet Vidar Wang, Jim Sterk, The Margarets, Jessica Fletchers og Number 7 Daily. Den Orango-mobilen som dere har her, hva for noen bil er egentlig det? Orango-mobilen er en, jeg tror den er fra slutten på 70, begynnelsen på 80-tallet. Og det er en Mercedes, har vært en ambulanse, vært brukt litt ymse andre ting også. Jeg tror den har vært sånn flyttebiler, eller noe sånt. Og den fikk vi tak i hjembygda vår.
filminteresse, jeg har hørt at dere har. Hvor langt strekker den filminteressen seg? Hva for noen film er det dere liker? Den strekker seg, i hvert fall for min del, så strekker den seg veldig langt. Jeg har akkurat tatt, liksom, akkurat kjøpt den der Gudfaren-DVD-serien da. Og fått gått gjennom den ganske så mange ganger og sett de på en måte kronologisk og kontinuerlig. Fantastisk, det er så bra. Da bare lager man seg litt sånn en pastarett med tomatsaus og litt kjøttboller som sparker litt, liksom. Så jeg bare setter seg ned og kanskje litt rødvin og sånn, så ser man Francis Ford Coppola sine mesterverk. Kosa seg. Jeg digger norske filmer, da. Norske, sånne, gjerne litt sånn narkodrama fra 60-70-tallet med Van Vemmerøy i spisen, det synes jeg er helt topp. Norsk kalkunfilm? Ja, ja. Lasse og Geir og Himmel og Helvete og Hotel St. Pauli og Lucky. Gutten som kunne fly og det der, det er helt supert.